Marie, har du falt? Tenker vi ta hodet inn her? I klinikk- og simuleringsavdelingen får du mulighet til å utforske og lære i et svært realistisk miljø. Lungebetennelse, for eksempel. I lag med dyktige forelesere og veiledere får du en uvurderlig sjanse til å trene på praktiske ferdigheter, slik at du blir godt forberedt for en fremtid som sykepleier. Det er veldig ofte at man øver på hverandre, og på ettermiddag og kveld så har vi læringsassistenter som hjelper oss. Vi har en ventrikkelflimmer. Herifra så har jeg kontroll både med lyd og bilde inn til alle simuleringsrommene. Jeg kan gi pasienten hjertestans, men jeg kan også vekke han til liv igjen. Hun ble funnet hjemme etter et fall. Simuleringen er litt lav, kan du henge opp 1 liter opp igjen. Må du ta en røntgen her. Da stopper vi scenariet der. Veldig bra jobbet. Er det her studiet for det? Vi lover det et spennende og lærerikt studieløp.